Nei, se på den. Ja, bytte litt. Bare litt eller annet skal. Det er kjempegøy dette. De er litt gøye, disse lysene. Ja, det blir veldig hjemmelagde. Ja, veldig. Mamma, kan du gjøre litt på meg? Og så tar vi bare klipper under etter. Sånn, sånn at ja, de blir klart det. Ja, jeg forstår. Ja, de blir veldig gammeldags. Sånn ja. Som i Shrek. Som om det var ja. Referansen. Veldig bra referanse. Bare sånn at du vet at Shrek er, det er ikke gamle dager. Det er tegnet. Jeg kan se mye Shrek. Du ser du det, Lili, så bra det virker nå. Du har rett, men det er best å vente nå. Det var faktisk det, men det visste faktisk... ikke. Nei, men... Det er bare så, det, vi lærer. Nå holder den på å bli tjukk som pappa og Tivar. Ja, det blir en liten mus. Det er mye gøyere. Bli tjukk som pappa og Tivar. Så går det en liten mus til den. Kanskje derfor den sangen er om meg da. Da går litt selv, Lili. Trampe deg dans l'huile, trampe deg dans l'eau. Men jo. Jeg vet ikke, jeg... Mamma, skal du ta på noe escargot? Vi burde hatt en bøtte med vann ved siden av. Ja, tar du det? Det er en sånn gammel sang, virker det. Vi burde hatt en bøtte med vann, så... Se da, dyppe. Og så må vi ta det ned i kaldt vann med en gang. Fordi hvorfor skulle de putte en mus i olje? Det er jo helt forferdelig. Ja, hvorfor skulle de dyppe den i vann? Ok, nå skal vi prøve. Nå har jeg tatt den sånn. Ja. Nå fant vi ut hvorfor det var den sangen. Ja. Og så preller det av med en gang. Se da. Så det er sånn en gammeldags sang gjør at du får igjen den kunnskapen. Kombinert med intelligens. For du må jo forstå hva sangene handler om da. Men det er fordi det lignet på småmus. Det lignet virkelig på sånn. Da. Fordi etterpå sier de i sangen «Ça fera en escargot tout chaud». Og det blir en varm snegl, det er jo varmt da. Og så snegl kanskje fordi det snurrer rundt. Ja, kanskje fordi det... Kanskje fordi de må ta litt profil på sangen. Det blir vått! Den bare rister liksom. Det er veldig tøft. Skal du filme når vi klipper? Pappa, kan du få saksen? Skal du klippe en saks? Nei, du skal ikke klippe mer nå. Kan jeg få... Pappa skal klippe de... hvem er det som... Fortsatte du å lage lys? Nei, du bare tok det. Men Lili vil fortsette. Men Lili, se, pappa skal klippe. Ja, du ser lagene, det er veldig tøft. Det er veldig tøft, du ser her. Utrolig tøft. Det er så fort. Ja, men den har du laget, tenk om du har til ditt lys. Ja. Da bare gjør du sånn, sett den her. Ja, så får vi legge underlegg til dem da. Sånn. Nå skal jeg ikke legge. Det er bra, men det er bittelite søtt lys. Jeg skulle bli en baby. Ok, nå slutter vi av. En babylys. Nei, ja, babylys. Kjempef... Nei, vi venter, de kan jo hvile litt, de lysene. Lili. Jeg må dyppe den litt. Bare i bierdings. Vi må ha bier selv. Ja, for det, hvis vi hadde hatt bikuber selv, så hadde vi jo hatt egentlig en uendelig tilgang til stjernelys. Nei, ja. Eller til vokslys. Ja, de var veldig fine. Bravo, bravo. Mitt ser ut som en nepe. Ja. Jeg ble litt sulten av dette, jeg. Ja, faktisk. Det lukter honning. Har vi nepa? Nei, det lukter ikke veldig honning. Se det, Tivar. Jeg tror du har puttet det i vannet, så det ikke er så varmt, så du kan bare forme den. Vi kommer til å bli eksperter. Eksperter. Hva er det for tutt, Tivar? Det går an å smelte det i mikrobølgen. Jeg tror det er veldig gammel. Det er veldig gammel. Før hadde de pels hele tiden, og det var bare å la det stå på.
flint-mikro, da. Flint-mikrobølger. Har han ikke det? Jeg vet at jeg fant ut på internett at det de fattige som lagde det på den måten. Hva? Hva? Opprinnelig var de sikkert alle. Ja, det disse her. Ser du at det litt nisse? Ja. Det var gøy.